Ja, prøv en gang til. En, to, tre. Jo! Det var med smell og stor festivitas at fylkesråd for utdanning Oddleiv Olafsen åpnet det femte Newton NGA Statoil energirom i Nordland. Denne gangen på Hunstad ungdomsskole i Bodø. Newton-rommene passer som hånd i handske til den realfagssatsingen som gjøres i de videregående skolene i Nordland. Olafsen mener bestemt at Newton-rommene vil føre til at flere tar denne retningen i sin videre utdanning. Fylkesråd for utdanning Oddleiv Olafsen, hvorfor er satsingen på Newton-rom viktig? Det er jo en del av satsingen vår på matematikk, for å styrke matematikken i skolen. Da er Newton-rommet en veldig god kilde til læring. Dette Newton-rommet er jo beregnet kanskje på litt yngre enn videregående skole, men du mener altså at det her fôrer ungdom til for eksempel forskerlinja som vi har etablert på Bodin videregående? Ja, dette er jo det femte Statoil-rommet, Statoil-Newton-Engia-rommet vi har. Og det er med på å øke interessen for realfag, det er med på å få opp den interessen, og det er en rekrutterende for matematikklinja vi har på Bodin. Hvorfor er det så viktig å satse på realfag? Nei, det er jo en del av grunnlaget for at vi skal kunne videreutvikle samfunnet vårt. Og det å vette noe om realfag, det å vette kun i matematikk, det å se sammenhengen i naturen for eksempel. Det er en viktig del av utviklingen av folk. Så man kan faktisk si at satsingen på Newton-rom er bygging av nordlandssamfunnet for fremtiden? Ja, i aller høyeste grad. Vi må gjøre det for å få elevene og etter hvert ungdommer på et så høyt nivå at de er blant de beste i landet, som igjen danner grunnlaget for å videreutvikle samfunnet. Takk.